morapulere på tracken. Om jeg fikk husarrest, nei. Om jeg fikk skammekroken, nei. Om jeg fikk time out, ikke faen. Altså, jeg, altså, mora mi, hun hadde svart belte i chipshopper sammen. Jeg ble opptatt riktig i cash hele tida. Hvis jeg var for skjær, for tidlig eller holdt tida. Mamma ringte aldri, bare pull up i en Kia. Dette ikke like, da. Rolig rett fra sida. Sandaler, chipshopper eller noe knok igjen. Var ikke noe hjelp å få, var ikke noe barnevern. Bitch, ser jeg ut som Thomas? Ser jeg ut som Ole? Var ikke noe husarrest, bare en gatt i hodet. Ingen her kan tro det, ingen her kan tro det. Gikk gjennom Vietnam hver dag inn i mitt hode. Ingen her kan tro det, ingen her kan tro det. Ole sa han gikk i mål, kalte mor en hore. Wow, what? Har kisset makka. Prøvde å gjøre det samme, fikk ut lagt bukett i sjakka. Fløy lang, fløy helt til Japan. Mamma var for whoopass, var fotball her for slata. En dag jeg kom hjem, og jeg hadde revnet buksa mi. Jeg så i øynene til moren min. Moren min så på meg. Jeg så på henne. Hun så på meg. Plutselig var det en fjernkontroll på trynet mitt, liksom. Det gjør det vondt. Si walla! Si walla! Fikk du husarrest? Si walla! Si walla! Fikk du ikke hest? Buhu, Pernille! Har livet vært en test? Nei. Har mora di noen gang kalt deg for en pest? Nei. Hun blæsta meg. Kom sent hjem, hun slappa meg. Mens du fikk din Barbie, bitch, satt du ned og stabba meg. Stabba meg? Hun stabba meg? Helt kjært på ekte. Vakkert tært. Slo begge beina, dobbelt sjekk at de var knekte. Kan ikke nekte, kan ikke disrespekte. Mora di var slange, mamma holdt det ekte. Gucci, Gucci, fått all slags ding, bro. Hun har catchet meg med all slags drinks, bro. Soverommet lukta all slags tanks, bro. Hun kom bort, brukte all slags shanks, bro. Jeg har aldri vært flink på skole. Men det var en dag jeg fikk det til. Jeg gikk til mammaen min og bare Nytt med måla på plass. Jeg har puttet hele år. Flere kalte meg for sala. Og jeg har større del av år. Husa får se din papir. La meg se ikke for still. Etter det hun sa en sense. Etter det hun slutter stressa. Etter det vi fått oss beste. Pappa er G, han ga meg kondomer når jeg var 12, men jeg blinker de aldri. Mine bitches var bad bitches, mine bitches var bad bitches. Mamma spurte hva jeg har i bagasje, pleide største velkoli i garasje. Mamma fant ut av det, og mamma ga meg husarrest. Men det var tilbake i tiden, mamma er det gress.